landsmøte. Jeg er ordfører i Sauda kommune i Rogaland. Sauda har en historie på over 100 år med prosessindustri og internasjonal eksport av foredlede varer basert på norsk vannkraft. Smelteverket i Sauda er i dag verdensledende innen sitt felt og går med store overskudd. I Sauda ønsker vi ny industri velkommen. Vi er vant med skiftarbeid, har god kompetanse og er vane med å se og høre industri. Som i mange andre industrisamfunn er det en etablert industrikultur, og det er en sterkt undervurdert innsatsfaktor i utvikling og drift av ny industri. Det er potensial for økt verdiskaping og nye arbeidsplasser basert på fornybar energi i Rogaland og i andre plasser i Norge. Rogaland har i dag høyt kompetansenivå innenfor denne type næring. Da er det viktig at virkemidlene treffer denne typen nye grønne etableringer. Som Trygve sa i åpningstalen, Norge må ha en aktiv næringspolitikk for å skape ny industri i Norge. Endringsforslag 146 til programmet om å bruke avskrivningsordninger som reduserer kapitalrisiko for å få fart og utvikling på storskala hydrogenproduksjon, vil gi Senterparti-statsråden til det nye industri- og næringsdepartementet et godt verktøy i verktøykassen, sånn at Norge tar ledelsen i den nye energinæringen. For å få til etablering av grønn industri trengs det kraft. Jeg som kommer fra en vannkraftkommune vet godt hva konsesjonsvilkår og skatter på kraftverk kan gi av inntekter og bygge lokalsamfunn. Senterpartiet må derfor få på plass et fremtidsrettet skatte- og avgiftsregime for vindkraftsektoren. Et skatte- og avgiftssystem med klar lokal forankring, som er helt nødvendig bidrag for å gjenskape den nødvendige legitimiteten rundt vindkraft på land. Og så til slutt vil jeg oppfordre landsmøtet til å støtte endringsforslag 567 om høyfartsbaner. Det er på tide at Senterpartiet tenker hele landet i jernbaneutbygging. Fly stopper ikke underveis og er sentraliserende. Høyfartsbaner med mange stasjoner vil binde sammen by og land og utvikle landet.